Vi skal nå se litt mer på kontrollstrukturer. Vi har alt sett på valg og løkker og gjentagelser. Nå skal vi se på avbryt-kommandoer. Der har vi break, continue og return-kommandoen som ligger under den. Break-kommandoen har vi allerede sett når vi så på switch, når vi har switch case. Der vi har en switch case og så har vi en sånn break-kommando. Break-kommandoen brukes til å avbryte en kodeblokk i for-while og do-while-løkker. Og det er det som skjer når vi får en sånn switch. Når vi kommer til en case som slår inn og kommer til break, så hopper han ut av den og så går han videre i koden. Her er et annet eksempel der vi har en for-løkke. Der vi har den vanlige for-løkken som går hele veien. Men inni der så har vi en if-løkke som går. Og vanligvis vil denne telle 255 ganger, altså fra 0 til 255 ganger. Men hvis plutselig den betingelsen her slår til i if-setninga, og han kommer inn til den break, så hopper den rett ut av kodeblokka og går videre i koden. Med continue så får vi en litt annen funksjon. Den fungerer i for-while og do-while-løkker. Det som skjer er at vi for eksempel her har en for-løkke, og så har vi en if-løkke. Og det øyeblikket vi kommer inn i if-løkka, og så her skulle vi ha telt fra 0 til 255 ganger. Men hvis vi kommer inn i if-løkka her nå, og kommer til continue, mens break gikk helt ut, så vil en continue-løkke egentlig gå rett tilbake til starten på for-løkka. Og så vil han sjekke betingelsen her oppe, og hvis den fortsatt er sann, så vil han da fortsette å kjøre koden i den for-løkka. Hvis den ikke er sann, så vil den fungere som en vanlig for-løkke, og den vil da hoppe ut. Mens return skiller litt fra de andre to avbryt, så er det det med return, det er at den, når du kommer inn i en funksjon der du får en return, og det kan være en if eller en while-løkke, men det kan også være en vanlig funksjon, som i dette tilfellet. Når han kommer til return, så hopper han tilbake til den som kaller den, og så setter han den verdien opp her. Sånn at her har vi en funksjon der vi sjekker en sensor, og så har vi en if-løkke. Og hvis den if-løkke er sann, så returnerer han verdien 1. Og hvis den ikke er sann, så returnerer han verdien 0. Og den verdien 1 eller 0 vil da komme inn her. Det vil si at check-sensor vil da plutselig få verdien enten 1 eller 0. Og når han har gjort det, så hopper han da videre ut av koden. Så nå har vi altså sett på kontrollstrukturer. Vi har sett på valg, løkker og avbryt. Helt nederst så har vi den som heter GoTo. Den kommer jeg ikke til å gå igjennom, det er mulig å lese om den. Men den er en funksjon som er anbefalt å ikke bruke så mye.